Mitt navn Per Ingvar Haukeland. Jeg jobber ved Senter for natur- og kulturbasert nyskaping ved Telemarksforskning i Bø. Blant annet med et prosjekt som går på Transition-initiativer i Norge. Det har vært alt for mye prat om vi må gjøre sånn, vi må gjøre det er dommedag og kriser, men det skaper ikke det samme engasjementet og motivasjonen. Derfor er disse to initiativene på Sagene og på Landås veldig spennende. Bærekraftige liv er en del av en bydel, en skolekrets i Bergen, på vestkysten av Norge. Vi startet initiativet Bærekraftige liv i 2008, så smått. Litt sånn over kjøkkenbenken, med 3 personer i starten. Nå har det vokst til et myldrende initiativ med 15-16 temagrupper, arbeidsgrupper og 70 frivillige engasjert, rundt 1000 på årlig store festen vår, markeringen, Landåsfest. Vi jobber innenfor problemstillingene å redusere klimautslipp og gjøre lokalsamfunnet vårt sterkere og mer levende. I praksis så betyr det at vi jobber innenfor en massevis av spennende og morsomme prosjekter, som for eksempel å dyrke vår egen mat, og arrangere kurs innen kompostering og forskjellige konserveringsmetoder. Vi har laget en tilhengerhage, som er en hage oppi en tilhenger som blir parkert på gata, for å vise det at bilen tar veldig mye plass i en by. Det er utrolig mye fint og positivt som ligger og venter på oss i samfunn som lever på 1 tonn klimautslipp per innbygger i stedet for 14,9 som vi er på i dag. Og at den veien dit også kan være veldig gøy. Og at vi kommer ikke særlig langt hvis vi tror at vi skal løse dette bare med hjelp av myndighetenes tiltak eller melkekartongbretting på kjøkkenbenken. Det er et nivå mellom kjøkkenbenken og løvebakken som er veldig uutforsket her hos oss, og som jeg tror der ligger alle de gøye tingene i forhold til å omstille seg. Og fra vårt ståsted så ser vi jo dette som går på endring i en klimavennlig retning som svært sentralt i hele Norge. Både i forhold til byer og i forhold til bygder. Og i denne sammenheng med denne konferansen så var det Framtidens byer som var en viktig samarbeidspart. Men vi er også i Norge Framtidens bygder, og vi ser Transition-initiativprosjektet og den tilnærmingen som en god tilnærming til en klimavennlig stedsutvikling både i bygdene og byene. Well, the Transition Town movement is a collection of ordinary people around the world motivated by climate change, by peak oil, by the economic crisis that we're facing, and arguing that what we need to do is to build community resilience, that the thing that will get us through this, or one of the things that will get us through that, is community resilience. And we need to see that as an enormous opportunity. So when people talk about climate change, there's so many things we need to do, and they often feel like something terrible or we're moving away from where we want to be. In Transition, we say there's an enormous opportunity here for an economic, a cultural and a social renaissance in the places that we live. So Transition is really about ordinary people being fantastic, I think, in extraordinary times. Do you want a grassroots movement that starts with little old me standing in a windy barn here and ends up advising the people who make the decisions and make the law? So that's where next. The movement has got to rise up to the top of the power structure. But I also think it's got to move horizontally, because politicians do respond to public mood and the zeitgeist, and if people feel passionately about this and want change and want politicians to prioritise dealing with the climate, dealing with the future of the planet at a very, very high level, above all sorts of mundane everyday issues, if that feeling spreads, then that will have influence at the highest possible levels, and that will hopefully push and accelerate change.
Og det er så veldig gøy å komme til Toppnes, som den byen hvor Transition-bevegelsen startet i 2006. Vi jo en del av Omstilling Sagene, og vi her i Toppnes nå for å ta et såkalt Thrive-kurs for Transition-initiativer, som har holdt på en stund, for å lære av hverandre, bli inspirert og finne ut hvordan vi skal finne veien videre. Det deltakere fra forskjellige land, fra Tyskland, England, Norge, Kanada. Men likevel så har vi mye lik erfaring og kan lære mye hverandre. Så vi har sett på både gruppedynamikk og hvordan utvikle gruppene våre, og også på det mer personlige. Og i ettermiddag skal vi se på hvordan det her med sosialt entreprenørskap kanskje kan også bli en del av det arbeidet vi gjør. And so really, what we argue is that there is no cavalry coming to the rescue of the places where we live. You know, there is no kind of enormous funding that's going to come in, and so on and so on. You know, so really, a lot of it falls to communities to make this happen. And that's what we really put out initially as an invitation 6 years ago. What would it look like if communities around the world picked this up and led with this themselves? And that's not to say that we don't need government responses, that we don't need international government responses, that we don't need local government. We need all those things. But what a very vibrant thing like transition, or lots of other things like it, which fill that void between what you can do on your own as an individual and what your local government and national government can do. That bit in the middle is hugely untapped in terms of its potential. And that's really what we're starting to see now, what happens when people step into that gap and pick it up and run with it. I mean, you will always have people who haven't got time to organise. They've got time to turn up on the day, but not to actually organise. And you've also got people who possibly haven't got the confidence or the initiative, frankly, to step up and do something. But I think, yes, once you see, you know, success breeds success. And if you've done an event and you've pulled it off and you've got newspaper coverage saying how grateful everybody is, for instance, I mean, that's at the extreme end, that's very encouraging, and it encourages people to go forward. And I think that's really what you've got to sell. And you've also got to say to people, you know, if you sit back and don't do anything, then even if you support us, you've got to actively contribute to it's a grassroots initiative. It's the only way that people are going to become active and successful in dealing with climate change is not to hand over the responsibility to somebody else, but to work at a grassroots level and become part of the solution rather than part of the static problem. Fra et forskningsståsted så ser vi på disse initiativene som svært interessante, spesielt ut ifra 3 perspektiver. Det ene det vi kaller for det lokale perspektivet, hvor vi ser at mennesker lokalt tar tak i globale utfordringer. Det viktig om vi skal få til en bærekraftig klimavennlig utvikling, at ting skjer lokalt, men samtidig har en global relevans. Også globale utfordringer må finne sted lokalt. Det andre perspektivet som vi opptatt av dette hvor har med sammenhenger mellom ulike sektorer i et lokalsamfunn, sånn som privat sektor, frivillig sektor, offentlig sektor, kunnskapssektorene, der hvor telemarksforskning en av kunnskapsmiljøene, men vi opplever jo at frivillig sektor svært viktig i disse initiativene. Og privat og offentlig sektor må se sin snitt til å komme med og støtte opp under disse ulike initiativene. Det et stykke arbeid som må jobbes videre med, men som det også jobbes med nå i forlengelsen av denne konferansen. Det tredje og siste perspektivet, det det jeg kaller for en bred verdiskaping. Og det handler om hva som kommer ut av slike initiativ. Det handler ikke bare om å redusere klimafotavtrykket eller det økologiske fotavtrykket, men det handler også om på mange måter å få til en bred verdiskaping. Med det så mener vi at det jobbes kontinuerlig med å styrke verdier, som de sosiale verdiene, som samhold, fellesskap, kulturverdier, som identitet,
De miljømessige verdiene åpenbare, men også økonomiske verdier som har med nyetableringer, bedrifter kommer inn. Og vi ser også dette med personlige verdier som svært viktig. At endring noe som kjennes på innenfra. I denne sammenhengen også så det viktig for transition-bevegelsen å gjenskape en forbindelse til stedets historie, både natur- og kulturhistorie, slik at man hedrer og tar vare på det gode og bærekraftige som har skjedd på stedet, og prøver å se det nå i et nytt, framtidsrettet lys.